President. Jeg forstår at representanten Aksel Hagen etterlyser større ideologiske forskjeller i skoledebatten, og mener at opposisjonen i mye større grad bør gjøre ideologiske markeringer, for eksempel i behandlingen av denne saken om ungdomstrinnet. Da er det jo interessant at vi kan registrere at partiet SV er på fullt ideologisk tilbaketog i to viktige saker i alle fall. Det ene gjelder altså motstand mot nivådifferensiering, hvor man altså selv har tatt det i bruk for å hjelpe de svakeste elevene gjennom Ny GIV-prosjektet i 10. klasse. Og nå sist hvor SVs parlamentariske leder tar til orde for tvangssammenslåing av kommuner, vedtatt i Stortinget, og hvor også kunnskapsministeren i en debatt tidligere her i Stortinget har sagt at det er en av hennes største bekymringer, hvordan små kommuner skal kunne følge opp skolene sine som skoleeiere. Og deler da representanten Aksel Hagen det synet at det nå er riktig å ta i bruk nivådifferensiering gjennom Ny GIV, og at små kommuner har en Hagen, vær så god. For det første med nivådifferensiering. Jeg tror liksom utenfor den harde kjerne som nå står oppe i skoledebatter, så tror jeg det er veldig vanskelig å følge med på vår nivådifferensieringsdebatt. Slik sett er jeg veldig glad for at statsråden har tatt initiativ for å få en avklaring og slags muligheter som ligger i lovverket. Jeg mener bestemt at SV både tidligere og i dag mener at det er riktig i tidsavgrensede perioder ut fra helt bestemte begrunnelser å kunne foreta noe oppdeling av elevgruppa som et unntak for å oppnå ting, men uten at det skal fravike hovedregelen. Når det gjelder kommunestruktur, så er det en veldig spennende debatt der jeg tror alle partier, muligens med unntak av Venstre akkurat nå, har lagt seg på ei linje som stort sett har noe frivillighet i seg. Det tror jeg også er Høyres standpunkt per dato. Og så ser vi at det menes ulike ting i de ulike partier på det spørsmålet. Det tar jeg gjerne å diskutere.